kule personer på. Jeanette. Ja. Eller Jeanette. Ja, det er jo sånn Jeanette sier det, men jeg husker aldri på å si det. Så jeg sier alltid Jeanette. Men altså, du vet det norske navnet Leikny? Ja, ja, ja. Selvfølgelig har de en navn i dag. Jeg kjenner å si tre stykker som heter det, liksom. Og så Jomar, for det også er jo... Tremenningen mitt heter det, Leikny og Brynil heter det. Det høres veldig islandsk ut. Jeg bare tenkte Omar, ja. Ja, jeg, nei, Jomar er ganske norsk. Bastian. Ja. Sebastian og Bastian. Eksen har kalt de to yngste døtterne sine for Mariel og Elisa, så jeg tror til og med at det er Mariel, den lille halvfruen, og Elisa og jævn til dem. Ja. Og da må jo min datter være smaskepott, da. Ja, ikke sant. Men sånn, sylfest. Åh, sylfest. Ja, sylfest. Ja, det har jeg aldri hørt før. Sylfest Trutle. Har du hørt det? Da må du gå på YouTube og søke på Sylfest Trutle. Det er jo en gammel sketsj. Gitte, Judith. Ja. Peggy. Peggy, ja. Ja. Men, sylfest, er ikke det han der... Benjamin. Fjellvett gubben da, håper jeg på å se. Ja. Ja, de kan sylfest. Så sa mamma, hei Benjamin, så er han ikke Benjamin, han er Benjamin til Karsten. Står i en Felix. Jeg synes det er veldig rart. Det var en fryktelig hundenavn. Det tenkte jeg også på. Jeg tenkte bare, nei. Ja, ok. Hva da? Oppdretteren til Nemi, min som jeg hadde, bokser Nemi. Hun har fått kid, og så kaller hun Felix. Det er jo det du kaller ikke. Nei, jeg sa hun. Hun kaller ikke Felix. Ida er for meg.